Velkommen til del 4 av hiphopens historie. Og i denne episoden så skal vi snakke om 90-tallet, som er antageligvis da når vi skal liksom skrive hiphopens historie for godt da, om en 20-30 år, når ikke, kanskje ikke hiphop er det store lenger i det hele tatt. Så vil man nok kanskje se på 90-tallet som den virkelige storhetstida. Det er på 90-tallet hiphop tar over for rock som den viktigste ungdomskulturen i den vestlige verden. Og det er på 90-tallet kanskje mye av den klassiske hiphopen blir laget, de låtene som man snakker om den dag i dag. Det blir litt sånn som 60-tallet er for rock, at det var liksom her at hiphopen ble voksen og ble en litt mer sånn helhetlig kultur. Mye av det som skjer på 90-tallet handler igjen om East Coast og West Coast. Jeg bare repeterer kort at East Coast, det er her borte. Her kommer Tupac fra, men han flytter dit, så Tupac kan regne ved som West Coast. Her borte har du Biggie, som når vi kommer tilbake til dette her etterpå, så er det altså Biggie East Coast, og så er Tupac West Coast. Men det er ikke bare East Coast og West Coast det handler om heller. 90-tallet er også den tiden hvor hiphop blir... Popmusikken blir mye preget av hiphop, og det blir massevis av forskjellige typer hiphop. Det er ikke noe herfra ut, så er det jo masse som skjer som ikke jeg nevner i det hele tatt. Bare for å ta et eksempel da, på hvordan hiphop kunne høres ut som en del av popmusikken, så har du jo Salt & Pepper's Let's Talk About Sex, som jeg nevnte i forrige video. Du kan jo se på den nå. Den låter ganske annerledes enn G-funk og det vi skal snakke om etterpå. Enda en sang med et positivt budskap. På begynnelsen av 90-tallet så hadde du AIDS-epidemien. Det var et virus som het HIV som spredte seg veldig fort. Det var en seksuelt overførbar sykdom. Og for å få HIV og AIDS til å slutte å spre seg, så ble det viktig å snakke om hva man kunne gjøre for å unngå seksuelt overførbare sykdommer. Og det å bruke kondom for eksempel, det var svære kampanjer for å lære folk å bruke kondomer. Og dette her var jo ikke ting som det var naturlig å prate om, i hvert fall ikke i USA tidligere. Men nå ble det på en måte naturlig at hiphop var et sted hvor man tok opp de her tingene. Og Salt & Pepper gjorde det på en veldig positiv måte, mens andre artister kanskje mer snakket om at AIDS det var bare noe homofile fikk. Og kanskje var litt stygge i kjeften den veien. Det er jo ikke så uvanlig heller. Det viste seg jo å være helt feil. Men i hvert fall, Let's Talk About Sex, den var ikke helt ukontroversiell den heller, for den er laget for et ganske sånn breit, ganske ungt publikum. Men det ble en kjempestor hit. Og når jeg gikk på diskotek, så husker jeg at det var at dette her var en sleger. Sånn musikalsk innenfor, det er litt mer sånn hardcore hiphopen, så var det vi kaller for G-funk, som preger mye av 90-tallet. Dr. Dre, som vi snakket om forrige gang, han satt plutselig uten band, for NWA ble oppløst. Det er også en interessant historie som ikke rekker å ta her da. De ble litt uvenner, og det var litt forskjellige ting som skjedde der. Så plutselig så satt Dre der, og så hadde han ikke noe band. Men han var jo en genial produsent, så han satt og lagde beats, og lagde nye måter, og lagde på en måte nye type beats. Det han gjorde var at han tok han samplet mye fra funk og sånt fra 70-tallet, og så skrudde han ned tempoet fra hvordan NWA låt, sånn at det ble et mer sånn laid back, litt mer sånn poppa sound da, litt sånn sløft nesten. Og så fikk han med seg noen nye rappere. Han fikk med seg en ung kar som kalte seg for Snoop Doggy Dogg, som nå bare kaller seg for Snoop Dogg. En fyr som heter Warren G var litt grann involvert der. Og han ga ut først en soloplate, The Chronic, som blir noen regner som den beste hiphopplata noensinne. Og så produserte han soloplata til Snoop Dogg i dag. Og det nye lydbildet da, ble kalt for G-funk. Og det er G-funken som preger 90-tallets hiphop, og veldig mye av de mest klassiske låtene har et sånt lydbilde. Tekstene er fortsatt ganske som i gangsterrappen, og språkbruken og de tingene der sånn er det fortsatt, men det er tonet litt ned da. Det er liksom ikke om å gjøre å være masse mordere lenger. Og så er det
Og så musikken mye mykere og mye mer poppa og mye mer melodisk. Du får refrenger hvor man synger og det blir lettere for folk som kanskje ikke følger med på tekstene og liker hiphop, fordi at musikken blir viktigere. Det blir mer musikalsk rett og slett. Den ultimate G-funk-låta ikke produsert av Dr. Dre, men den det Warren G som har. Den heter Regulate, så den kan du høre på her. Og så har du selvfølgelig Snoop Dogg i dag med What's My Name, som kom ut i 1993. Interessant å se på klær og sånt. Vi har saggebukser, vi har disse her rutete skjortene, som var kjempepopulære på begynnelsen av 90-tallet. Men nå begynner etter hvert rapperne å ligne på rappere da. Det som kom til å prege 90-tallet, det var feiden mellom East Coast og West Coast. Og det har bestandig vært litt sånn, hiphop jo preget av konflikter, ikke sant? Fordi at det handler om at jeg kulere enn deg, og jeg mye flinkere til å lage rhymes enn deg, og mora di feit, og hva det måtte være. Det jo sånt som rappere har sagt til hverandre til evig tid. Og det ble en sånn, det var en sånn feide mellom østkysten og vestkysten som for så vidt startet på 80-tallet når vestkystrapperne, sånn som NWA, begynte å komme. Men i begynnelsen så var det jo litt sånn lekent, sånn som de gamle battlesene og sånt. Men det som ble litt farlig da, det var jo at gangsterdelen av gangsterrappen, som i begynnelsen var en, for en stor del et oppdiktet fenomen, det ble en litt ekte del da, for det var en del fantes jo en del ordentlige gjengledere og gangstere. Blant annet en som heter Suge Knight, som kjøpte seg inn i og startet plattselskaper. Sånn at på vestkysten fikk du et plattselskap som het Death Row Records, som ble drevet av folk som hadde koblinger inn til gjengmiljøene og til dopsmugling og til alt mulig. Sånn at etter hvert så var det en del ordentlige gangstere i kulissene for gangsterrappen. Og da blir det ikke så uskyldig lenger. Og den her kranglingen mellom østkysten og vestkysten, den mest kjente eksempelet på det, det var feiden mellom Notorious B.I.G. eller Biggie Smalls, og Tupac Shakur, eller bare Tupac. De var egentlig kompiser. De vokste opp begge to på østkysten, men Tupac han fikk platekontrakt med disse her Death Row Records på vestkysten, og ble liksom vestkystrappens nye stjerne. Og Biggie var, han ble på østkysten med sin kompis Puff Daddy, eller bare Diddy som han kaller seg nå. Og de fikk etter hvert det man kaller for en beef, at de ble uvenner. Og hva de kranglet om, det var mange forskjellige ting. Jeg har ikke lyst til å prate så mye om det. Du skal få lov å være litt detektiv og gå på nettet og se om du klarer å finne, om du greier å finne ut hva det gikk i. Det en av oppgavene du skal gjøre. Men det ble i hvert fall noe som startet med litt sånn uskyldig dissing frem og tilbake, endte til slutt med da, at både Dre og nei, både Tupac og Biggie ble skutt og drept, sannsynligvis av motparten. Så at det var folk som kjente Biggie som drepte Tupac, og folk som kjente Tupac som drepte Biggie. Og da er det jo ikke lenger, da er plutselig gangstergreiene blitt en ekte ting. Da er det jo ikke lenger bare å stå på en scene og bruke ord som vi har pratet om tidligere. Så når det kommer litt ut på, kommer mot slutten av 90-tallet, og plutselig to av de mest lovende unge stjernene innenfor hiphop, begge er drept på grunn av at de beefa. Så skjønte en samlet bransje at ok, nå må vi rulle inn her. Nå må vi skjerpe oss. Og mødrene til Tupac og Biggie, de gikk sammen og arrangerte mer eller mindre sånn våpenhvile og fredssamtaler da, mellom lederne i miljøet på østkysten og vestkysten. Og så roa dette her seg. Du har jo eksempler på senere også, rappere som har kranglet og slåss og for så vidt drept hverandre også. Men det her var liksom den store feiden hvor en samlet østkyst og en samlet vestkyst stod på hver sin side. Og den tok slutt mot slutten av 90-tallet. Har to videoer her med eksempler på hvor bra Biggie og Tupac kunne være. Dette her er også eksempler på hvor dyre og påkostet og fancy musikkvideoene var på 90-tallet. De er jo fortsatt sånn til en viss grad.
Men på 90-tallet, det var MTV som var, det var der du måtte bli spilt for å selge plater. Ingen av de sangene her har jo så veldig grove tekster eller noe. Det er jo, de tonene som sagt litt ned fra hvordan det var på 80-tallet. Men det er også, jeg ikke sikker på om det, om det er clean versjoner de som ligger her, eller hvordan det er. Men du kan jo se på det og sammenligne. Jeg vet ikke hvem du liker best. Mange liker Tupac best. Jeg tror egentlig jeg liker Biggie best. Han har vært veldig sånn særpreg i måten han rapper. Men det er en smaksak. På MTV Video Music Awards i 1997 så framførte Diddy, altså kompisen til Biggie, han framførte den store hiten sin I'll Be Missing You, som handler om hvor mye han savner beste kompisen sin. MTV Video Music Awards pleide å være en svær greie. Det er ikke så viktig lenger da, men det var en kjempestor musikkonsertfestting hvor MTV delte ut priser og sånt, og folk satt i hele verden og så på det direkte. Jeg satt og så på dette her i 1997. Og det var et veldig rørende øyeblikk når Puffy synger denne sangen. Og Faith Evans, som er hun som synger som korer, det er jo, var jo dama til Biggie. Når hun kikker opp på bildet av Biggie og synger I Miss You, så er det ganske, det er ganske sterkt. Og det her kan stå som et sånt, stå som en avslutning da, på feiden mellom East Coast og West Coast. Han fyren som synger, står og synger her, en som heter Sting, det er han som har laget originalversjonen av den sangen som, de, som I'll Be Missing You er basert på. Det var ganske vanlig på 90-tallet å ta gamle sanger, og så lagde du, rappet du nye vers, og så brukte du refrenger. Kanskje du gjorde litt om teksten bare. Det her er ganske vakkert, og det forstås som en avslutning på feiden mellom East Coast og West Coast. Og så får du bruke nett og bruke de ressursene du klarer å bruke, og se om du kan finne litt ut av hva det var Biggie og Tupac egentlig kranglet om her.